Minuten analysieren wird. Jämspelt kamp till nå då som fortsatt står 0-0. Fint gjort av Svensen. Fint driv i ungheten slår inn i... Another substitution at the Zimbrukishinau team. Player in, number 20, Radus. De to, kanskje tre minutter som igjen. Tobias Svensen, kvikke føtter. Molde kan slå tilbake. Molde får... For Sverige gikk til Roma, så har karrieren bråstoppet litt. Han en kontringsspiller. Her Tobias Svensen. Chance på diesem kopfball von Holland. Und das ist eben auch... Der Ball. Spielzeit 12 Uhr. Darauf hat man auch die Arbeit in den letzten Tagen ausgerichtet. Gestern Abschlusstraining genau um diese Zeit angesetzt auf 12. И открылся примерно в ту же зону, что и Шатов, но Олег был проворнее и уже продолжал атаку на свое усмотрение. Mange med seg, og da løper ikke å være alene ut på kanten med ball. Ja, Svens.